Skal ikke jeg på hatten? Dette her er blitt vårt nye YouTube-antrekk. Neida, det er litt koselig. Det er skam nice. For når det er søndag, så er det godt å gå med sånn kosedrakt. Men ok, halloisen alle sammen. Velkommen til en ny YouTube-søndag! I dag har vi hatt en veldig spesiell start på dagen. Vi har våknet til skytedrama i egen bakgård. Nyhetene florerer med denne saken, som nå er en toppsak. Så vi har brukt morgentimene på å stå og snakke med politifolk og være vitne til en veldig ubehagelig hendelse her ute. Så får vi nå se. Men ok, det er en ny søndag, det er en ny YouTube-søndag, og det er en ny challenge! Yes. Og hva skal vi gjøre i dag, Dennis? I dag så skal vi gjøre noe som heter 7 second challenge. Yes! Vi har skrevet ned et par ting på en liste som den andre må gjøre i løpet av 7 sekunder. Oppgaven skal altså gjennomføres på 7 sekunder, da får man et poeng. Vinneren må ikke gjøre noe, taper må ikke gjøre noe, dette er bare en litt sånn gøy greie på søndag. Ikke du enig? Jo. Ok. Dennis, på 7 sekunder skal du nevne så mange hovedsteder i Europa som mulig. Ok. Ja, du må si byen, du må jo bare... Åja, ok. Ja. Go! 7, Barcelona, 6, Paris, 5, Warszawa, 3, Oslo... 2, 1, 0, ferdig! Åja. Jeg vet ikke om jeg sa Barcelona, Frankrike, Warszawa, Oslo... Frankrike, det er noe som... Nei, faen, Paris er Paris. Jeg tror jeg sa Paris, så er jeg ikke Paris. Så er jeg Frankrike eller Paris? Jeg håper virkelig ikke du sa Frankrike. Ikke jeg heller. På 7 sekunder så skal du nevne alle de 7 dverger, navnene på alle de 7 dverger. Klar, ferdig, gå! Søvni, snork, frøke, det er ingen dverg! Ah, musen! Seriøst, sinnetaggen du skal gjennom igjen. På 7 sekunder, Dennis, skal du synge så mye som mulig av Ja, vi elsker. Ok. 1, 2, 3! Ja, vi elsker dette landet som det stiger... Ferdig! Ja. Bra! Ja. Du kan jo han. Ja. I hvert fall noe av han. Ok, ja. Fin tur. I shake your tits in 7 seconds. Klar? Okay. Ferdig. Det er ingen som ser at du sjekker noen ting, for du har på i denne her. Ja, så har jeg så små pøpper. Den ene er liten, den andre er større. Ok. På 7 sekunder skal du si hva som irriterer deg aller mest ved meg. Bare på 7 sekunder? Shit, altså. Hallo! Nei, ok. Nei, ok. 1, 2, 3! 7! Bergenser dialekten. 5! 4! Kontrollerende. Kontrollfrik. 1! Psycho. 9! Psycho? Psycho. Slikk deg selv på nasen. Klar, ferdig, gå. Herregud, du må ikke gjøre det sånn. Hvorfor ikke? Men du ser jo ikke ut. Men du ser bare meg om å gjøre det. Ok, på 7 sekunder skal du klare å nyse. 1, 2, 3, gå! Ferdig, du klarte ikke hva det er for en måte å nyse på. Stikke den inn i nesen. Du er ferdig. Du er ferdig for lenge siden. Du er ferdig for lenge siden. Hva er det som skjer? Du er ferdig. Æsj, hva skjedde? Du har jo fra meg snått ut av hele bordet. Du klarte jo ikke oppgaven. Nei, men jeg... Visste du at det var sånn du... Har du øvd på det der før, eller? Ja, men vet du, hvis du putter fingeren langt opp i hjernen, så... Så lyser du. På 7 sekunder så kan du synge en valgfri Whitney Houston. Da, ferdig, gå. I wanna dance with somebody! Somebody. Woo. I wanna dance with somebody.
Slutt nå. Kom igjen, Erik. I løpet av 7 sekunder så skal du ta på deg leppestift. Så fint du bare kan, okay. Uten speil. Ok. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Nei, hva er det nå? Nei, det er neglelokk. Det er livsfarlig. Hvorfor helvete gjorde du det? Du vet at neglelokk går ikke an å få vekk. Hverken fra fingre, klær eller noe. Se, jeg klarte det på 7 sekunder. Det var en... Hva var dette for noe? Dette var skikkelig teit. Nei. Jo, det var skikkelig, skikkelig teit. Det var taktisk smart av meg, for jeg trengte det siste poenget for å vinne. Du fikk jo ikke noe poeng. Jo, og det jeg gjorde da, det var for deg... Jeg fikk deg sur, du glemte tida, du tenkte på mye annet. Jeg fikk god tid på å smøre på min leppestift. Greit er det. Merker du at du får problemer med å snakke når du er på leppestift? Akkurat så du er redd for at leppene skal møte hverandre på en måte. Ja. På syv sekunder så skal du finne på noe jeg skal gjøre på 7 sekunder. Ok. Skal du telle ned tiden da? På 7 sekunder så skal du putte hele denne skålen med nonstop og biler inn i munnen og spise det og tygge det og svelge det. Nei, ikke svelge. Jo, det skal du vel. Ok. 1, 2, 3, go! Ferdig! Men du sa jo god. Jeg trodde det var jo... Helvete, jeg har jo levestift, det er fucking så valgt, da. Levestift. Ok, jeg vant. Jeg tror jeg vant hele challengen. Ok. Ok, everybody! Dette her var det vi hadde for i dag. På onsdag skal vi faktisk gå tilbake til vårt nye studio. Og vi skal starte innspillingen av talkshow, noe som blir veldig, veldig spennende. Og vi har fått veldig mange gode tips av dere så langt til hvilke temaer dere ønsker at vi skal diskutere. Men kom gjerne med flere forslag. Jo mer, jo bedre. Ja. Så da vil vi egentlig bare takke for i dag. Husk å subscribe på kanalen vår, Kristin & Dennis på YouTube. Du så feiler deg, kvinnemenneske! Vi snakkes veldig snart, ja. Ha det! Nei, ikke med den levesisten.